Jeg heter Stian, er 27 år fra Sandefjord. Jobber for tiden som brukerstyrt personlig assistent i Sandefjord kommune for en gutt i rullestol. Og er for tiden single. Kan være til tider rastløs. Jeg kjeder meg veldig fort. Så at hvis ting ikke skjer like fort som det jeg er interessert at ting skal skje, så kan jeg fort bli kanskje litt grinte. Se på meg selv som en hyggelig og grei person. Lett å bli kjent med. Grei å ha med å gjøre. Jeg har en tendens til å irritere andre. Jeg synes det er gøy. Ikke nødvendigvis for å skape kvalm, men hvis folk kanskje kjeder seg litt, da, og jeg kan skape moro for andre ved å irritere en annen på moro, da, forhåpentligvis så skjønner de at det er gøy, og ikke stygt ment, synes jeg det er gøy. Jeg forventer å se mer hvordan vikingene levde, hvordan ting ble gjort, og oppleve hvordan det var, da. Og kanskje prøve å få vite litt mer hvordan jeg selv er i en situasjon hvor vi ikke har de aller største fasilitetene og utstyr tilgjengelig. Så det blir absolutt spennende. Jeg har foreløpig ikke lagt meg opp noen strategi. Jeg må først se hvordan opplegget er lagt opp, hvordan andre ter seg, hva de tenker og hva de sier til enhver tid. Det kommer nok etter hvert, ettersom at jeg kommer litt mer inn i rutiner, for foreløpig så er vi vet jo ikke hva som vil skje, og hvordan ting vil bli gjort, så det kommer etter hvert. Jeg synes vikingtiden er veldig interessant. Det er ikke veldig stort fokus på det, med tanke på skolegang, hverken i grunnskole eller noe som helst, så det er litt skuffende. Så jeg prøver å lese i hvert fall noe, og holde meg oppdatert, men i hvert fall lese litt om det. Og jeg synes det er interessant å ha med kanskje lyst til å ta historieutdannelse innen vikingtid. Så det er absolutt interessant. Jeg er den siste viking, fordi jeg selv føler at jeg har mye av det som skal til for å vinne. Det er masse andre sterke folk her, så jeg må gjøre det beste jeg kan gjøre. Det gjenstår å se.